Hva slags forhold har du til Birken? Nei, forholdet mitt til Birken er jo at det var der sykkelkarrieren min startet da, for 26 år siden. Så jeg har jo et litt spesielt forhold til det, og har jo vært med på den i hvert år nå i, ja, i 26 år da. Så det er jo en av de viktige rittene i året som jeg ser frem imot. Hva er din beste prestasjon? Nei, den kommer vel såpass langt tilbake som i 2003 når jeg kom på pallen i eliteklassen, som det var World Cup-ritt. Ja, så det kom jo rytter fra hele Europa, så det var den beste plasseringen. Hva synes du om at i år blir det elsykkelklasse? Nei, det er jo bra at det blir elsykkelklasse, for da får jo flere muligheten til å være med og sykle og se hva det birkebønner ned for nå. Elsykkel er jo mye bedre enn å ikke sykle, så for de som kanskje trener litt lite eller andre årsaker ikke kan være med på vanlig sykkel, så synes jeg det er et bra alternativ. Men i år blir det ikke noen deltakelse. Hva har skjedd? Nei, det er jo dessverre slik at rett i forbindelse med en treningstur så ble jeg kjørt ned av en bil, så det gjorde at jeg brøt av leggen min og ble operert, så jeg blir ute i 6-8 uker minimum, så i år blir det ingen deltakelse. Hva gjør du når startskuddet går på lørdag? Slik det ser ut nå, så blir jeg vel i startområdet sammen med Østlendingen som kommentator for dem da. Jeg kjenner jo de ryttere som har muligheten til å være med i toppen og mange andre også, så skal jeg være med og bistå Østlendingen. Hva gjør du for å komme i form etter skaden? Jeg får prøve å starte litt grann pent med litt styrketrening og litt pen trening og gradvis øke litt grann mer med sykkel og etter hvert komme i gang med vanlig normal trening. Så i løpet av vinteren så regner jeg med at jeg er den samme gamle. Hvordan er det å være hjemme i stedet for å trene og jobbe? Nei, det er vel egentlig det som er det tyngste nå, for det er klart jeg hadde akkurat begynt i ny jobb på NTG Kongsvinger og jobbe sammen med elever og være med ute og sykle med dem og trene dem da. Så jeg skulle jo være med dem og sykle birkebønner nå, så det er klart at det er vel det som er det tyngste med dette her. Så jeg blir jo frisk igjen, men akkurat nå så er det litt tungt å ikke få med på det. Hva var ambisjonene for i år? Nei, jeg hadde jo bestemt meg for at jeg skulle kjøre eliteklassen, som jeg ikke har gjort på de tre siste årene, og jeg hadde jo tenkt å vise dette elevene mine at det fortsatt er litt krutt i meg da, så at de skulle fått litt å jobbe med. Siden du ikke skal være med i år, har du noen tips til de andre? Ja, det begynner jo å bli litt grann sent for å gjøre så mye forandringer nå, men hvis du forbereder deg bra, så har sykkelen din i orden og eter og drikker som vanlig og har et bra væskeinntak de siste to dager, så, og hvis du ikke har trent for mye, så bør du vel ikke åpne alt for hardt. Hva er forhåpningene til neste år? Nei, jeg håper jeg kan være på det nivået som jeg var når jeg ble skadet i år, og kanskje gjøre det jeg hadde tenkt eller gjøre i år da. Takk for praten.